Programmet presenteres av Levangerør. Det en mørk og stormfull aften. Ikke sant? Ja. Det sa bror ja, ikke sant? Det poeng med vitsen, ikke sant? Ja, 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 vi skjønt inn av det. Ja, det som jeg hørte den før. Men gutta, det 25 år siden julekalender hadde premiere. Ja. Ikke litt stort at vi setter i dag? Fenomenalt egentlig, ja. At vi har holdt på med det I 25 år. Vi har jo reklamert med at julekalender har lang holdbarhetstid. Og så det jo, altså julen jo tradisjon og så videre. Så det var vi ganske heldige med. Det jo ikke alt som vet det, men det jo originalt en dansk adventskalender. Mm. Og det var Hans-Erik Sachs som produserte den. Mm. Og altså, når han skulle selge den til Norge, hvordan fant han Traveling Strawberries? Og hvorfor ble det akkurat dere som fikk denne muligheten? I 93 på sommeren så fikk jeg en telefon. Mm. Og da stod telefonen på det der, så tok noe, jeg har gafset. Og sa bare energi. Mm. Ja, ok, greit. La på. Riktig igjen, og så skjønte jeg endelig var fra Danmark, og vi ville komme til Danmark og gjøre en tv-serie og prøvespille audition. Og så, men ja, bare send billetter, så kommer vi. Nei, de må betale selv. La på. Tok det et minutt, så ringte jeg. Ja, godt sett. Og samme damer. Ja, men da sier vi sånn at, kan ni komme til Oslo da? Så betaler vi reiser til Oslo, så betaler de ned til Oslo selv. Glem det. Bla på, tror det var bare tog. Så ringte jeg en gang, og da var det produksjonslederen Stefan som ringte. Ja, nei, vi har bestemt oss for Hans-Erik Sachs. Kjem hjem til deg på Øysand. Ja, men det høres greit ut. Velkommen. Ha det nå. Så da kom han hit. Ja. Kjørte dere da, den første seansen, også auditionen da, kjørte dere den her vi sett nå? Bort på der. Bort på der. Ja. Bort på der, litt lenger bort I stua, ja. På kjøkkenet. Men det var jo litt, men tilfellighetene var jo litt morsomt, og egentlig, vet du, for I utgangspunktet, grunnen til at de ringte oss, var jo det at de har jo vært rundt hele Norge og prøvd å få tak I folk til å ta det rådene her. Så. Men de har ikke funnet noen. To år har de vært på. Ja. Så tungsatt, det var sånn. Nei, men de fant ikke typen, for det skal være tre stykker som spilt to opplegg. Så viste det seg det, at det var da en instruktør som var på Trøndelag Teater, og som var gift med en dansk skuespiller som var da omgangsvenner, det ble en omtrentlig, med de danske som spilte I Danmark. Og så ser de at, nei, beklager at vi ikke får det til Norge, for vi har gitt opp. Og så ser han I en styrke, ja, men en av de raringene som står på Trøndelag Teater og søng, de ikke noe pen å se på med helvets godt å søng. Der ble Og så kom det telefonen til Nivar. Og da gikk det fort. Og så fikk vi tilsendt en par flar med, vi pugga ting og greier, og så noe med jaktebørsa og sånt, som hjemme. Jeg hadde ikke riktig pelling. Nei. Satt noen på kjøkkenet her, en kone, en Hans-Erik Sachs. Og vi gjorde noen rare ting. Og så skulle han med jaktbørsa, men da var jeg I militæret, så hadde ikke engang en AG-3, vet du. Nei. Og den vefta rundt meg, så han var så livredd kisen, det hadde sagt I ettertid da. Så sang vi litt, og så sang litt, og så litt skuespilleri, og så litt jøgleri. Og så etter 25 minutter tok det. Vi hadde jo funnet noen... Vent, 25 minutter. Effekt. Og så sa han, dere har jobben på dansk selv. Vi hadde funnet noen effekter som lignet på rollene med hatt, og jeg prøvde meg litt på å være Benny, for vi skjønte jo fort...
Hvem som skulle være med? Bli hvem? Ja, ja. Så det var ikke noe tvil, det. Nei, altså, jeg jo fra Oslo. Ja. Og du har jo den distansen mellom... Altså, Danmark jo et lite land, og Norge har veldig mye større forskjeller på, fra Oslo til Trondheim, da. Og det var jo det man spiller på. En doktor, Anna? Jo, først så bestemte jeg at jeg skulle være Gjertrud. Hva gjorde det? Han, Tore, skulle være bonden Olav. Men så tok det bare 5 minutter. Vi var ute og pratet litt. Nei, dæven, vi snur på det. Ja. Vi lager en liten, tynn Olav, og så en lang, stor Gjertrud. Og jeg er jo bonde fra før. Så det passet. Og Tore jo leppa fra, var leppa fra Lamond da, nå er leppa fra Øysand. Så der gikk det fort unna Gjertrud. Man må begynne med seg selv. Ja, man må ta utgangspunkt i de... Ja, det sa seg egentlig selv. Det gjorde det. Ja. For du tenker det var at du var ganske like en Olav. Er det det noe å si? Nå skal vi nå ikke, det her skal jeg ta meg av. Jo, du, som når du ikke er utdannet skuespiller, så går du inn i deg selv, og så finner du de siden som har ligget på vent, og de fikk jeg frem. Ja, så du blomstret, det vil si, i 94. Vet du. Og samtidig og så fordelte vi jo nisserollen, og da var jeg selvfølgelig han skytet på norsk, spikkenissen og støvelandsnissen. Han ble jo sjefen som satt der, «One shall I do everything self», sammen med Nicolò. Gjorde ingenting. Og Tore fikk den grumpy-varianten. Det skulle være den sinte sure. Ja. Og det er en Tore god til. «The longest face and the ugliest class». Ja, ja, ja. Men da var det stemmer jo det, da. Var du, det stemmer jo det. Vi var jo ganske tynn alle sammen da. Hvordan var det med det å på en måte få det danske manuset? Og det å da skal konvertere til det norske publikum? Det var for det første så har de gått i studio. For vi fikk jo med videoen fra den danske serien. Og så begynte vi å sammenligne med manuset, så stemte jo ikke, for de hadde jo improvisert på setet, det gjengen, det danske han. Så vi satt, og heldigvis da, for den som vet hvordan et manus ser ut, så det en side som blank, og så det en side med tekst. Så vi var nødt til å sette av, og den gangen var det video. Det var ikke akkurat noe hurtigspoling, så jeg lå der. Så satt vi og skrev av da, det danske han sa, og så skulle vi oversette det til norsk. Så det var en forholdsvis heftig, og så måtte vi finne på dere uttrykkene da. For at det er jo kun Bob, som er, altså, som er originalt begge plassene. Han er veldig lekkert, det var jo det jeg skulle være deilig. Jeg satt jo her og skrev, tok et ark, et A4-ark og skrev tjukt av ting. Og så strøk jeg til hver så langt jeg bare, nei, det bruker jeg, det er bare lekkert. Og i varianten, det skulle være bare lekkert, og det... Vi får oversatt til hver våre figurer. Ja. Det er jo noe med å få humor nå til å passe til oss nordmenn. Det er en ting. Og ikke minst med dere et sånn trøndersk særpreg oppe også. Ja, ja, det ble det. Vi sørget for det. Det er stor forskjell på Norge og Danmark. Ja. Og det var liksom litt av oppgaven. Så det blir jo ganske sånn morsomt med det trøngelske nå, den blandingen av engelsk og trøndersk. Men det var veldig, veldig artig innspillingstid. Vi flirer og flirer, men vi lurer på, i hvert fall i starten, for det startet på minus 100, vet du, det, og vi flirer og vi lurer på hva holder vi på egentlig med. Ja. Og det var jeg klart, men så ble vi varme i trøya. Og så men, tror jeg det smettet litt det der til folk. Vi brukte 5 uker på å spille inn alle 24 episodene, og pluss plata, så vet du, det hadde ikke, vi skulle vært laget på film eller NRK, så hadde det tatt et halvt år. Så selve innspillingen så tok 5 vekker, både med alle episoderne, alle sangene. Så vi jobbet fra tidlig, kom til sminke tidlig om morgenen, og så var det å sette i gang, og så var det ventetrening da, for at lyset skulle bli rett. Og det som vi trodde skulle gå fort, det gikk som regel senest. Og da holdt vi på til vi var ferdige med 2 episoder. Først av Olav, Hjertlød og Benny. Og så nå satt vi på kvelden og forberedte og øvde på teksten til neste dag, de 2 episodene for neste dag. Og det var, ja, altså, vi måtte jo egentlig bli ferdig før 8 om morgenen, da. Teoretisk, for det, men det gikk til langt. Det var en par ganger vi ikke ble det, og da måtte vi bare jobbe i 2 døgn. Så det var krevende, må man si. Altså, det var ikke snakk om noe arbeidstid og arbeidstid. Nei. Vi jobbet til å være ferdig. Og det var jo meningen at den skulle sendes samme år, så vi var nødt til å bli ferdig. Men så var det jo det at selv om serien ble ferdig i 93, så var det jo ikke sponsor klart. Så dermed ble det utsatt, for at å få det inn på markedet, det tok mer enn... Ja, det var ikke oss som stod på annet. Men det var ferdig i 93. Men det var smart, for at det året vi mistet i 93 var skuffet som juling, vi tre.
Men toget var ikke satt i bevegelse, vi hadde ingen TV-kanal eller noen ting. Men da jobbet han 94 vet du, for å få NRK som ikke ville ha han, TV2 som ville ha han etter hvert da. Sponsor. Da fikk jo vi veldig godt å forberede alle sponsorer og Olav Sands riflet på det. Saksapparatet, plateopplegget, ikke minst. Det var et lokomotiv som sto til jul og stød sånn i ventet med bare å eksplodere. Ja, for i Danmark så har de misregnet seg litt, for at de skjønte jo ikke at det kom til å ta av så fullstendig. Så der hadde de ikke solgt nok. Altså, de hadde ikke plata nok, de hadde ikke... Så de ble overrasket, mens her var det forberedt, og da sa de når det sa pang. Så trykte jeg på knappen, og da var det plutselig, så vi hadde, det var ganske, så egentlig var det flaks. Skål da, Vinder, skål da. Ja. Klinke glass. Løk med jula. Løk med jula. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child Jesus Christ, he born on Christmas day. One, two, three, four. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child Jesus Christ, he born on Christmas day. Listen, hear the angels sing, a new king born today, and man will live forevermore because of Christmas day. When Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night, to find no place for to born a child, not a single room was inside. Listen, hear the angels sing, a new king born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Yay! The shepherds watch their flocks by night, them see a bright new shining star, and then them hear a choir sing, the music seems to come from afar. Listen, hear the angels sing, a new king born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Then by and by to find our little nook in our stable all forlorn, and in our manger cold and dark little Mary's boy was born. Listen, hear the angels sing, a new king born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Hip, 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 hip. Man will live forevermore because of Christmas Day. Haka, baka, baka. Man will live forevermore because of Christmas Day. 5 uker med intensiv og knallhård jobbing. Ja. Og så i dag, sitter dere igjen med noen opplevelser ifra deg. Hva husker dere på ifra den perioden? Husker det meste. Ja, ja, det. Ja, det sitter. Ja. Men det var litt morsomt da. Det som jeg husker best, jeg og Nivar, det var vi som startet det her med, altså vi var det første han som var på scenen, og så fikk liksom, første 4 episoder. Så vi var ganske varme i trøya da. Skulle han inn som Benny, ikke sant, han kakket på, han kom jo der etter en lang tid. Så han slet litt med å finne figuren egentlig, og ble litt ufarlig. Det var vi som oppdaget, var det at han, liksom, det stemte ikke. Og så var det en som kom på det at, vi får klipp av en håret. Så kom han tilbake fra frisøren, og han gikk med på det, jeg trodde jo aldri i livet han kom til å gå med på det, så gikk han med, og så kom han tilbake fra frisøren, og der var figuren, altså, der var Benny, så det holdt. Barbert. Jeg sto i 10 timer i et kar, hvor de pøsa vann over meg, og så om igjen, god dag du, bor du alene her, og så videre, og så videre. Så det var mitt første opplevelse for filming, altså kameraopplevelse, altså det var en ilddåp. Eller en vanndopp da, eller hva det var for noe. Men det er bare ta det om igjen, og en gang til. Og det er 10 timer. Så det gikk jo i oppløsning. Du er inne på noe som kanskje var sånn krevende også. Og så spørsmålet blir også, var det gode minner? Kun det, eller var det litt sånn... Nei, det er som i militæret. Altså, vi var jo militærfigurer også, ikke sant? Ja. Fritz var jo... Men det er det samme som militæret, altså de gode minnene, de sitter igjen. Og de...
onde, eller de triste, eller de hæslige, de fortrenger man. Ja. Så er det sikkert masse fortvilelse og nerver og alt mulig. Altså, jeg mener, det var ikke noe godt å stå der I 10 timer. Problemet, det bare at man innstilt på dette skal vi klare. Det som kanskje var, kunne være problemet var jo de gangene at du hadde en litt lange tekst haraballa, ja. og så kan du det. Og så kommer du, og så begynner det å bære seg, vet du, så tunga slår krøll på seg, og det blir feil, for da vet du at hvis du ikke treffer med det første opplegget, så går alt ad undas. Så det var en del som ikke ble med på film, da, hvor at Gjertrud så forbannet at han spenner I veggen, slik at den tøffen for gjennom og klasket I veggen. Og det som var litt morsomt var at alle danskene var livredd, vet du, for jeg trodde at jeg var sint på dem. Jeg var sint forbannet på meg selv, og jeg fikk frem denne teksten. Hei, den gamle gråtelefonen, den 67-modellen. Mm. Faen, han stinker han! Og rent ut etter danskene. Oj sånn. Nej, han bare sånn, sa vi. Men positivt var jo 90% da. Det var jo å flytte lærerikt. Men det var hardt arbeid, ja. 93 var innspillingen, og så kom 1. desember 1994. Ja. Det julekalender skal rulle ut til det norske folk. Så hvordan forventninger hadde dere til julekalender? Vi visste jo at det var en suksess I Danmark, og vi var der. Det kommer ikke til å få gå I fred på noe sted. Nei. Altså, for de visste hvordan det hadde vært, så vi var jo forberedt på at det kom til å bli bra. Men det fikk jo elendig kritikk da. Og I forrige uke så sto det jo, kaller det en beklagelse omtrent, altså for at de ga sånn slakt. Og så da sto det også at VG, de kom jo med en ny kritikk. Sorry, ikke sant? Ja. Først ble slaktet der også. Det genialt. Ellers kom det å genialt da. Men det hadde ikke adressevisen før nå, 25 år etter da. Så de brukte 25 år på å refleksa det. Sin egen, akkurat 25 år. Men for dere da, hvordan var det hverdagen? Alle så dere på TV hver dag I desember. Det var galskap. Jeg var glad for at jeg var så gammel som jeg var egentlig. Men jeg har sagt det før, og så har det vært 25 år, så har antageligvis kommet til å bli den skittige skit her. Altså. For at det var altså, fullstendig galskap. Jeg mener, jeg hadde kjøpt meg en sånn digital sånn, telefonsvarer. Så slo jeg på den når jeg gikk ut om morgenen, eller formiddagen, og så var jeg en liten tur til byen og kom tilbake. 246 calls, ikke sant? Og da var det da 99% bare skitbra. Det lekkert, blablabla. Og så måtte jeg høre igjennom, vet du, for at det var ikke noe. Så måtte jeg høre hver enkelt, for det kunne vært moren mitt, sant? Så jeg måtte høre. Så var vi på turné. Fikk jeg telefon ifra han, da han nettopp flyttet hjemme til fra på en sånn. Så hadde jeg en liten leilighet på Byåsen. Og der hadde jeg da gammeldags telefon, sånn ring-grå-telefon. Mm. Da var det så mye oppringing av natta, jeg bodde I blokk da, at vaktmester, eller han ringte meg på turné om mitt jønke for å gå inn og så trekke ut kontakten for å forstyrre nattesøvn til dem som bodde I samme oppgang. Det var helt vilt. Det var jo starten på TV2. Det var en veldig fersk kanal. Og det var jo ikke kjent helt at... Jeg må komme til Morsjøen. Ja, og så var det etter en innslag på NRK, en dame oppe i Selbu, som beklaget seg vet du, for at nå må TV2 få bygd ut kanalene sine. Fordi at, og så kom det til poenget da, så vil jeg si da, at jeg var, for nå har de vært lei av å høre fra folk som bodde på Stjørdal, det bare lekkert og bob, og vi ikke visste hva det dreide seg om. Ja. Så det... Ja, TV2, vi skryter av det at vi ga TV2 en flying start. Jeg vet ikke om denne historien er sann, men jeg vet hørt rykter om at da symfoniorkestret var oppe I Harstad, så var det da en konsertmester som spurte, jeg lurer om det ikke var Arve Tellefsen som var med opp igjennom der, om ikke de kunne få utsette lydprøven til klokka 6:30 om kvelden. Ja, hvorfor det? Vi skal se på julkalenderen. Det var ikke på kollapsa, altså. De fikk ikke noe utsettelse da, men altså, så tog det at var det egentlig. Så det var, nei. Men det var jævlig artig, ja. Det var jo før etter, jul, altså etter kalenderen, det var jo tydelig. Vi var oppe I Varanger, altså grense... Jakobselv, eller hva det var. Og der spilte vi for befale, og så snakket vi med en av de litt høyere I befale som refererte fra et møte de hadde hatt I generalstaben da, med generalene sittende. Og som da sa at ja, den øvelsen I dag var litt bob. Da synes vi hadde klaffet bra. Når vi fløy veldig mye, for at vi, det var typ 5 fly, så vi kallet sånn grytelig på morgenen. Mm. Når vi kom sammen da, gjennom flyet, så vi jo med en gang at det skjedde ting hele veien.
Og så setter vi da, og så, ja, og så det der kaptein Sivertsen, for eksempel. Så. Vi flyr nå i 10.000 meters høyde, og det bare lekkert. Og alle på flyet så på oss, og vi tok opp det der heftene som ligger foran, vet du, og kikket febrilsk i redningspapirene. Nei, jeg reiste meg og sa, hau. Og jeg snudde sånn. Serien er jo nærmest så fikk det sånn kultstatus. Hvorfor ble det sånn? Ja, det er jo den enkelheten, altså den der alle sammen har en sånn tante eller en onkel som er litt sånn spesielt, at de pynter seg hjel til jul og alt det ramler der, så jeg må jo se. Det er gjenkjennelse. Ja, det er sant. Og så den enkelheten, det, altså, det var ikke noe mykt, det var ikke noe komplisert, altså hvis du tar samtalen mellom Gjertrud og Olaf i 24 episoder, så kunne du putte den der i fyrstekask. Ja, Olaf, nå skal du ha noe. Ja, det er bare det. Altså, dette var jo 25 år før, eller 20 år da, før klimakrise var et begrep. Og det snakker jo bare om været, og Benny sitter og ser rart på dem. Ja, vi håper det blir ikke veldig morgen. Men det var jo en Lasse Kolstad som var fortelleren. Han dro, en mørk og stor, at han drog jo publikum inn i serien. Altså, om du ville litt, så måtte du høre på han. Og han på forhånd da, så hadde jo han snakket litt med Ivar og sagt at jeg kan ikke lese dette her. For det var jo da, så Benny han presenterte jo seg som selger fra kokk, sokker og sko, ikke sant? Firma kokk, sokker og sko kan jeg ikke si Ivar. Dette går ikke. Mm. Ja, men du, Lasse, det er en julekalender for voksne. Og da så kom det her, hvordan miljøet skal snakke. Legg deg i kjelleren, Lasse. Så djupt du kan hele veien. Ja, og da fikk tilbake en brumlebasse på tape, altså. Ja, for da var jo rett og slett sånn målgruppen, juleklander for voksne. Det var voksne. Ja. Og da er det rart at jeg også skjønte den der kanskje gammere vart. Men jeg har skremt vett av toåringer i flere generasjoner. Hele livet ditt har du. Ja, hvis du er snill, så henter jeg en Benny. Ja. Det slo såpass godt, det var kanskje flere ting til det, men jeg tror også at det var gode humør, for vi hadde det utrolig artig når vi gjorde det. Mm. Så jeg tror kanskje at det kom gjennom skjermen på et eller annet vis. Ja. Og så gjorde vi aldri narr av noen. For det figurene vi hentet vi innenfra fra oss selv, og det miljøet vi bodde i. For det var ganske særegen. Ja. Kan man da spørre om så er karakterene som du ser, og så kommer de da ut fra dere, eller har dere da vorti karakterene? Nei, vi tar utgangspunkt i oss selv, ja. Men vi spiller jo en rolle. Men det er ikke så ond som Benny nei, i virkeligheten. Nå si sånn. Skal vi nå ikke funnet sånn. Men det er litt spesielt da, sant? Det er, nå opptrever vi ikke som regel som Gjertrud Olaf for at alt til sin tid. Men det har hendt da de siste 2-3 årene at vi har gjort et unntak. At vi har stillet opp på et eller annet arrangement. Og så er det ganske snodig. Altså, får på meg en parrykke, får på meg en kjole, og dere forbasket tøflene med de røde tøflene. Og så går jeg fremover et skritt. Så blir jeg Charlie Chaplin, altså fotlaget blir Gjertrud, altså det ligger, tror jeg, i ryggmargen, og vi var nok figurant til slutt. Ligger latent. Ja. Sammen når jeg former meg Olaf Gren og treskoen, så blir jeg plutselig julbent. Jeg kan jeg vel alltid. Ja. Men nå snur vi jo på flekken, liksom. Først kan det være han. Bob, ikke sant? Og så kan vi ta det. Just what I asked you to say. You do that, Skipter. Ja, Skipter. Ja. Du var jo sur i huet. Ja, jeg er sur i huet. So this is Christmas. And what have you done? Another year over. A new one just begun. And so this is Christmas. We hope you have fun. The near and the dear one. The old and the young. A very Merry Christmas. And a Happy New Year. Let's hope it's a good one. Without any fear. And so this is Christmas. For weak and for strong. For rich and the poor one. The road is so long. And so happy Christmas. For black and for white. Oh, yellow and red one.
Let's hope it's a good one without any fear. And so this is Christmas. And what have you done? Another year over, a new one just begun. And so happy Christmas. We hope you have fun. The near and the dear one, the old and the young, a very merry Christmas and a happy new year. Let's hope it's a good one without any fear. War is over if you want it. War is over now. War is over if you Programmet presenteres av Levanger Rør.